Og kjære, da er jeg ute av den. Kjære landsmøte. Jeg synes det rart å stå foran denne flotte forsamlingen her som leder. For jeg kjenner partiet veldig godt. Har reist rundt i alle landets fylker, vært på så mange lokallagsmøter, drukket så mange kopper kaffe. Så jeg vet hvilket enormt dugnadsprosjekt dette partiet er. Og det at jeg skal få lov til å være dugnadslederen, det synes jeg stort. Jeg måtte føle på ansvaret for det. Jeg føler på plikten. Men i min natur må jeg innrømme at jeg også føler på gleden. For jeg stolt å få lov til å være leder for den gjengen. Hjertelig takk. Og vi har vært gjennom noen tøffe runder i det siste. Noen har fått ord som har vært tøffe å bære. Og andre angrer seg på ord som man har sagt. Jeg tror det går begge veier. Så det en vanskelig prosess vi har lagt bak oss. Og der har vi fokusert på det som skiller oss. Men det så mye, mye mer som binder oss sammen. Og det et fantastisk privilegium for meg å få lov til å ha Anne-Beate Tvinnereim og Ola Borten Moe med meg i ledelsen. Det to særdeles dyktige politikere, og det kommer til å bli en kjempekraft. Og sånn som jeg tenker politikk da, så tenker jeg politikk ofte i generasjonsperspektiv. Og det veldig mye av det jeg mener har jeg fått liksom fra besteforeldre og foreldre. Og det som bestefaren min lærte meg som aller viktigst, det var å ta ansvaret for kommende generasjoner. Og for verdiene som ikke har andre talsmål. Og det mange, det merker du, at det mange som mener at vi et parti som har gått litt ut på dato. At vi har gårsdagens løsninger. At vi umoderne, at de har de nye tankene og de nye løsningene. Til de så vil jeg si at det ikke umoderne å tenke på at generasjonene etter oss skal ha tilgang på mat. Å sørge for at matjord eksisterer, også for de som kommer etter oss, det hører fortida til. Og det ikke umoderne å ta ansvar for at de som kommer etter oss skal ha en natur som ikke ødelagt. Det ikke umoderne å jobbe for et samfunn med små forskjeller. Og det ikke umoderne å mene at folk flest skal få ta del i utformingen av samfunnet. Og i den siste tida så har det blitt en sånn debatt i Norge. At alt skal bli større. Og noen lever med den villfarelsen at hvis vi bare overfører makt i Brussel, hvis vi bare får kommuner som over 20 000 innbyggere, hvis vi bare lager gigantiske selskaper, fjerner lokalpolitiet, så blir alt så meget bedre. Det feil. For vi trenger noen som forteller at keiserens klær borte. Og vi trenger noen som sier at stort sjeldent svaret på alt. Og vi skal vaksinere landet mot den sammenslåingssyka som nå gir oss. Og vi i Senterpartiet, vi vet at det ikke umoderne å skulle så før man kan høste. Verdier må skapes først og deretter fordeles. Det ikke umoderne å sette tæring etter næring og ikke forbruke alt i en generasjon. Jeg vil legge grunnlaget for at de som kommer etter oss har et bedre utgangspunkt enn oss. Vi skal ikke delta i Norgesmesterskapet om å bruke opp flest mulig penger på kortest mulig tid. Og det ikke umoderne og ikke ville ha en markedsliberalisme på den ene siden eller en feilslått planøkonomi på den andre siden. For vi skal sette mennesket i sentrum der velferd, arbeid og fremtid for barna det viktigste. Og disse grunnleggende verdiene det ingen andre partier som har i ryggmargen, slik som oss. De skiller oss fra alle andre partier. Vi har også med dette i arven.
fra våre forfedre, og vi skal gi det videre til våre barn og barnebarn. Vi kontrasten til kvartalsøkonomene som måler all verdi i nåverdi, og vil forbruke mest mulig raskest mulig, og vi motsetningen til dem som har glemt at verdier må skapes før de kan forbrukes. Vi trengs, vi kan ikke erstattes, og har framtiden på vår side. Og det mange som mener at vi ikke grønne nok. De forsøker å monopolisere miljøbegrepet og tror at miljøvern handler om å isolere mennesker fra naturen. Vi kommer fra en tradisjon som har levd av, med og i naturen til alle tider. Vi vet at sant miljøvern betyr at mennesker lever i og tar naturen i bruk. Vi tror ikke på å sette en osteklokke over naturen og verne oss ihjel. Vi det grønne partiet. Vernefundamentalistene forstår ikke at mennesket en del av naturen. Det bare ved å ta naturen i bruk og være en del av den at man vil ta vare på den. Det langsiktig forvaltning som svaret, ikke ensidig vern. Og mitt motto i miljøpolitikken har stått mart over kjøkkenbordet hjemme i generasjoner. Og det du skal behandle jorda som om du skulle leve evig. Det mange som mener at Senterpartiet dør ut med stadig færre bønder. At vi ikke har kraft i oss til å gå videre. Og det landsmøtet, da vil jeg bare si. Vi stolte av vår arv. Vi stolte over å være bøndenes fremste forsvarere. Vi mener at det i alles interesse at hele landet tas i bruk. Og enhver som lurer på om byfolk gir blaffen i norsk mattradisjon, bør ta turen til mathallen i Oslo, eller hvis det lengre-restauranten Miami i Oslo, som baserer seg på norske økologiske råvarer. Eller tenke på hvorfor Felleskjøpets reklame om bønder i byen vant gullruten i byen. For vi vil ha et samfunn i balanse. Et samfunn med virksomhet i hele landet, og hvor folk bor, lever og deltar i samfunnet både i bygd og by. Vi bryr oss om en by som i harmoni med seg selv, som ikke drepes av stadig økende tilflytningspress, og som fremmedgjør flest mulig. Vi ønsker oss samfunn hvor mennesker vil bry seg og ta ansvar for hverandre. At folk vil bli sett, se andre og bry seg vårt perspektiv. Det det desentraliserte samfunnssystemet som står i sterk kontrast både til høyre og venstre sida. Og landsmøtet, det mange som ønsker å definere Senterpartiet bare som et lite støtteparti som kan henge seg i skjørtekantene på større partier. Og til de vil jeg si, vi eksisterer ikke for å gi andre makt. Senterpartiet eksisterer fordi vi tror på våre ideer, og fordi vi har et oppdrag for våre barn og barnebarn. Ingen stemmer på oss fordi vi samarbeider med noen definerte partier. De stemmer på oss fordi de identifiserer seg med oss, tror på våre ideer og har tillit til at vi kan styre. Og vi skal vise oss tilliten verdig. For vi har større muligheter enn på lenge. Våre ideer mer utfordret enn på lenge. Og vi trengs mer enn på lenge. Mange har vært bekymret for det vi har vært igjennom i partiet fram mot dette landsmøtet. Og jeg må innrømme at jeg selv også har syntes det har vært tungt noen ganger. Spesielt når jeg har sett hvordan folk glad jeg har blitt omtalt. Men partiet vårt bærekraftig og livskraftig. Ryktene om vår død betydelig overdrevet. Og nå landsmøtet. Nå skal vi starte på et nytt kapittel.
Et kapittel med enorme muligheter. Handlingsrommet vårt stort. Og kjære partivenner, jeg vil gjerne si til dere, vi trenger dere alle, og vi vil lykke sammen. Vi overlever alt bråket, fordi ideene våre skapt for fremtiden. Vi ikke for mange, vi for få, vi ikke motstandere, vi allierte. Vi i Senterpartiet, vi tilhører ikke fortiden, vi tilhører fremtiden. Og jeg lover dere at jeg skal gjøre mitt aller ytterste for at ideene våre skal prege morgendagens Norge. Og mitt mål klart. Det våre ideer som skal være de dominerende når det blir lagt frem en ny regjeringserklæring høsten 2017. For da skal Senterpartiet igjen være et regjeringsparti. Og landsmøte, igjen, takk for tilliten. Velkommen til dugnaden for grønne byer, levende distrikt og små forskjeller. Vi et stort lag. Hvis vi jobber sammen, klarer vi det. For jeg klarer ikke dette alene, men vi skal klare det sammen. Takk for meg og vel hjem.